Ok dere, da har vi samlet oss på hytta til en farfar, og det er viktig at før vi starter eventyret vårt, så må vi gå gjennom hyttereglene, altså hyttenettreglene. Så aller først, det viktigste, lukk kjøleskapet, ellers så kommer det bjørn. Ok. Ja, hvordan, hvor er det da? Ja. Ikke kast brukte prevensjonsmidler i utedoen, for da kommer det jerv. Husk å skrive i hytteboka, og ikke drepe. Ja, nei. Det er de fire reglene. Det kan bli vanskelig den siste. Hvorfor ikke den først? Ja. Ok. Nei, det er viktig. Altså, jeg har ikke lyst på jerv på utedoen. Nei. Da må jeg ringe farfar og fortelle om det, og det har jeg ikke lyst til, altså. Og det er verre enn å dø, liksom. Ja, det var før det å drepe, men ja. Ja. Fordi hva er det vi spiller her nå, Jack? Ja, det er jo, som introen sa, ikke lov å drepe på hytta. Det er en morderlek, hvor det er sånn lett survival-spill, hvor man har krasjet i fjellheimen i Norge, og så er det 3 døgn. Før redningen kommer, så man må overleve frem til da. Så det er liksom et survival-spill. Du ser nederst i hjørnet der, så ser du liksom 4 forskjellige survival-stats med kulle, drikke, mat, søvn. For å klare å overleve, så er man veldig avhengig av å samarbeide. At alle i gruppa samarbeider sammen om å gjøre tingene, gjøre forskjellige oppgaver. Men så er det en svær morder da. Herlig, det er veldig i sånn tidsriktig konseptet der da, må jeg jo si. Men jeg synes jo det er litt morsomt, Jack, fordi du er jo en sånn grand old man i norsk spillindustri. Du var med å starte Funcom. Du var med å lage... Jeg må starte Funcom, tror jeg, og ta det litt langt. Men jeg var, ja, okay, var ansatt nummer 20, og Joakim var vel ansatt nummer 15. Ja, nettopp. Vi har vært med siden. Dere har vært med lenge, ikke sant? Og Project IGI, og så Artplant, og så andre ting, og nå da Kahoot. Men det prosjektet her startet... som du fortalte meg, som en sånn ønske av sønnen om å lære seg programmering. Ja. Så er det Patrick det da, eller? Ja, det stemmer. Kult. Hva er greia med det? Så jeg har programmert apper før i C#, men så hadde jeg lyst til å starte med spill i Unreal Engine. Mm. Og så visste jeg også at Artplant hadde hatt en sånn ganske lik idé, kombinert med at vi også har spilt veldig mye Mafia. Så jeg hadde veldig lyst til å lage denne ideen her, da. Så da valgte vi å gjøre det. Du fortalte, Jack, at da du satte deg for å, liksom, sammen med Patrick, da, jobbe med Unreal Engine og sånne ting, at du fikk liksom gløden tilbake. Hvordan har du opplevd å sitte og jobbe med det spillet her? Det er kjempegøy, så det er jo... Det er jo... Er det noen som har lyst til å være med ut, eller? Ja, det er... Morsomt å programmere og gjøre de tingene igjen. I Artplant så var jeg jo veldig sånn sjef også. Så det var som jeg ansatte veldig mye programmerere og ting. Så jeg var ikke så hands på det å gå inn og begynne å skrive kode og gjøre de tingene igjen. Sånn som jeg gjorde i gode gamle dager. Det har vært kjempegøy. Og også utenfor og koselig med sønnen min da. Så jeg hadde liksom plukket opp så fort og bli så flink. Det er kjempegult. En ting som jeg elsker med det konseptet her er jo at nå, etter den koronatiden vi har vært igjennom, så ser man jo at denne typen spesiale konsepter, hvor man også kan... Guys! Hva? Inventory, hvordan åpner jeg det? I'm really hungry. I? Det er jeg som må spise. Okay. Ja, vi må begynne. Okay. Need to make some food. Ja, for jeg er sulten og tørst. Så det er jo noe av det som er charmen med dette spillet her, sånn, er jo litt det at man kan, som er meningen, er jo at man skal jo kunne skravle i vei og eventuelt intervjue utvikleren og alle de tingene. Det er ikke sånn med gaming at hvis du snakker om hva du til middag i går, så mister du informasjonen og gjør det kortere, liksom. Mm. Men samtidig, første gangen du spiller det, så er det kanskje litt greit å snakke litt om hva man skal gjøre. Ja, kan du ikke gå litt igjennom det? For jeg foreslår at vi tar liksom litt sånn tutorial-runde nå, og så skal jeg prøve å vende meg til å spille uten inverted mouse også, mens vi holder på. Hvor dere kan gå litt igjennom hva vi skal gjøre på en anti-runde, og så tar vi en sånn anti-runde etterpå. Mm. Og det er jo også noe av det vi... Hvis vi spiller jo liksom med friends and family og utvider med å spille flere og flere, og det, vi hører alltid sånn der... Alltid bra å høre liksom... Folk sier, kan du ikke gjøre det? Kan du ikke gjøre det? Og så er det sånn at vi fikser på veldig mye ting mellom hver session. Så neste gang dere tester det, så skal vi ha en inverted mouse. Okay. Ja, det er bra. Men man går jo rundt og må finne loot. Man kan finne kjeks på
for sjokolade som man kan spise direkte. Eller så finner man crafting-ingredienser. Hvis man ser om man er inne i hytta, så er det jo en der. Hvis man har fått den fabrik, så er det gulig å lage den. Jeg brukte en Trune bare falt om. Oi. På kjøkkenet så kan du lage mat, og da trenger man døden da. Sa items. Oi, nå tror jeg alle dør. Ja, alle dør. Hvem var morderen? Jeg tror ikke det var noen av de. Jeg tror de bare drepte seg selv siden dere nå. Vi får vite det da. For det sto Nikos poisoned. Ja, det ser endelig ut som at min airborne poison tar effekt, så alle døver! Okay. Nei, altså... Her ser du, Nick was the killer. Ja, så vi må basically overleve også, men ok, for vi kunne pumpe vann, fant jeg. Ja, så vi kan bli enige, vi kan delegere litt oppgaver. Ja, ok, skal vi samles i hytta igjen da? Det kan vi godt gjøre. Eller, det gikk jo så bra forrige gang. Ja, eller er det sånn at vi kan høre hverandre fra langt unna? Der, man kan høre hverandre langt unna. Men Carl, okay, okay. Kan du ikke på meg? Oh, jeg fant en øks, vet du. Jeg fant masse lager. Ja, den... Okay. Leech. Rune, bli med øks. Med øks så kan du kappe wood, og da kan du fire peisen så det blir varmt. Ja, har jeg har fått meg. Jeg blir med Jack. På natta så blir det kaldt, og da, da blir Carl, vi... Carl, hvor er du? Ja, jeg. Hvor skal du lute meg ut? Ja, du er der, da. Fordi Carl, jeg har fyrstykker. Er det noen? Ok. Og du har øks? Jeg har øks. For da kan vi lage noe varme her. Ja, og så bruker jeg øksa. Det er Equip Axe. Nå står jeg blind. Er det noen som har lyst til å bli med meg på øya, eller? Og finne mu... jeg har øynene på øya nå. Ok. Da kan jeg dra til den landsbyen på venstre side, ja da. Jeg hogger litt her, Nick. Ja, kan du hogge her? Jeg tror det, eller? Nei, du må dra her. Jeg kom bort hit. Her. For det er... Ah, ja. Jeg tipper det er dumt å drepe meg på andre siden her, Jack. Ja, og Carl, det er greit. Du trykker E, så går det fortere. Hva er greit? Prøv ikke å prøve å finne... Nei, jeg bare skier. Hold deg å finne rytmen her, ok. Hvis du plutselig vil, så er det greit. Ah, ja, nei, jeg vil ingenting. Du vil ingenting, hæ? I'm a nice hat-wearing woman. Eller? Ok. I'm a woman too, you know. Espen, hva er det du driver med, hæ? Du trenger tre putt for å fyre opp i peisen. Ok. Eller fire. Fire. Fire er det. Fire. Ok, jeg har tre logs nå, så en til. Ja, og jeg har fyrstykker. What? Catch it, det er sånn! Men jeg får ikke den siste orden. Nei, men Carl, du er sliten, vet du. Du får den ikke, ja. Nå vil vi bare ikke stå på en sånn straight line, hvis ikke så kan han ta oss på ett skudd, Carl. Nei, der kommer. Ja, fyrstykker, hvis dere har V. Patrick, ro deg ned med den shotgun der. Altså, du kan jævlig. Det er bare for å passe på. Er det noen som har lyst til å... Vær med ned til venstre av kartet til Mordor, med den der hytta som er, inne i fjellet. Så altså, har vi etablert Trustmix, så vi kan gjøre det. Jeg holder på å skrive. Ah, Carl, har vi det? Ja, altså, jeg brukte fyrstykkene på riktig måte. Ja, Carl, igjen, det er greit. Bare så lenge vi er langt unna. Kan du si fra før du gjør det, så jeg liksom gjør meg klar? Liksom? La oss skikte den i veggen nå. Ja, så jeg har liksom tid. Ok, men Nick og Carl går til venstre der, ikke sant? Ja. Går til hytta nedi der, ja. Men nei, det er ulver der. Dere får passe dere. Det er ulver der? Ja, det er nye gameplay mechanics der, så vi må være forsiktig. Ja, men vi har ikke noe våpen, Nick. Det må ta øks. Nei, du har gevær, så skal du ta det. Nei, øks. Det har jeg ikke øks. Kan du bruke øks da? Ja, jeg kan slå. Åh, jeg hører ulve, Carl. Åh, shit. Ok. Og Carl. Nå må jeg spise. Nå kan jeg spise. Hvis jeg har kjeks, for eksempel, i metallet mitt, kan jeg spise det. Kjeks kan spise det, Simine. Høyre klikk. Også kan du spise. Men er du mett og sånn, Nick? Nei, det er i hvert fall ikke. Nei, for jeg er så sulten jeg er det. Jeg kan tenke meg at jeg gjør det. Oi! Oh my god! Lars! Hvem var det som var med Lars? Nei, jeg tatt ikke det av meg. Ok, Joakim og Rune her i hvert fall, så det er ingen av oss. Nei, jeg og Rune var på øya, så vi er ikke morderne. Vi må ha noe mat å drikke. Oi. Espen, hvorfor det? Oi! Ja, jeg bare trykker på troen din her. Vent da. Hva er det her for noe? Lars er død. Lars, hvorfor tror du Espen er killeren? Lars døde. Lars døde, så han kan vel ikke foreslå... Nei, han skal ikke kunne... Å nei, han drepte seg selv med kniven, ja. Nei, men kan vi ikke henge Espen da, for å se hva som skjer? Jeg vota nå, jeg vet ikke, jeg står her ved... Ja, det er jeg også.
Oslo er litt for sent. Pumpa vann? Og her er en flaske. Jeg har så to tomme flasker nå, som jeg kan fylle med vann da. Ja, hvis er noe som er sulten, her er det. Alle nikker, jeg kommer til å dø. Alle nikker, jeg kommer til å dø. Jeg er så sulten, kan jeg spise en dag? Hvorfor finner jeg meg først? Åh, jeg er selv med deg! Nei, Erik. Men hva, hvor er mat? Hvor er mat? Der er mat. Muffins. Der er muffins. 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 Hva med drikke? Trykk I, og så høyre klikk. Consume blueberry muffin. Jeg har flaske hvis du trenger, men jeg har ikke, det ikke vann I den. Oi, det en som driver og dreper her. Ja. Ok, da vet vi hvem som mogler deg, for å si det sånn. Jeg tror jeg stikker deg. Nei, det spurt. Løp, løp ut, løp ut. Jeg må ta nå. Jeg sa det. Jeg orker ikke. Jeg ga han vann til og med, og så stabber han oss. Ja. Men Espen, jeg hører ikke deg in-game, altså. Gjør du ikke det? Jo, nå er det da. Ok, jeg har bare ikke sagt så alt for mye. Nei, okay, han var for opptatt med å stabbe oss. Ja. Jeg driver og pønsket ut en plan. Ja, den planen ganske dårlig nå, men hvordan får vi bolta ut Espen her da? Nei, du må enten dø, eller... sånn! Det var en vote, så det var noen som sa nei bare. Jeg sa nei! Jeg dør av sult. Vant henne? Oh yeah! Oh yeah! Jeg vet ikke. Ja. Du er dårligere nå, Rissa. Ja, det var så... Jeg hater at Espen drept meg fordi jeg ikke fikk muffins, liksom. Nei, så er det en vaktig killer. Du så ikke navnet på den som var killer. Akkurat når folk var opptatt av å spise muffins, så gikk du på killing spree. Jeg tenkte, vet du hva? For jeg tok på en måte fram kniven. Eller skulle se hva som skjedde når jeg tok fram kniven. Og så var jeg sånn, ja, da ble jeg sikkert avslørt eller noe. Så tenkte jeg, ja, får bare kjøre på, da. Okay. Ja, så vi tar du med Carl til øya, Joakim? Ja. Så vi møtes ned på brygget, da. Carl til øya, ja. Vet du hva? Det sa han på slutten av Gudfar nå, jeg bare sier jo. Ja, kan vi ha det? Can you take Carl down to the docks? Det litt vanskelig å drepe deg på øya når... Når jeg får beskjed om å ta det. Jeg klarer ikke å... Du er morderen, da. Da vet jeg at hvis en av oss kommer tilbake, så... Ja, det sånn, for så vidt. Ok, jeg går ned til flotta nå. Ja. Skal vi se. Hører dere meg in-game, eller? Ja. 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 Ja, dere gjør det, ja. Åh, ja. Oh, Espen, ro deg ned, ja! Ja, det står her. You are not the killer, står det. Nei, da må du slutte. Ja, står det her, da. Her, da. Du gjør det her, da. Det akkurat det en morder ville sagt. Ja. Mm. Åh, dette kul. Jeg holdt på å si kul mekanikk. Jeg fant en nøkkel, så jeg kan låse noen innom. Det La oss prøve det på morderen, sier du. Runden er Nick. Hæ? Kom litt nærme meg. Hvor er jeg? Sånn, hvorfor sier du det? Rett foran meg. Ok. Sånn rett foran. Hva det du skal? Hvor er du? Han er basically rett foran deg. Du må stå liksom rett foran meg. Ok, dere, jeg i ferd med å dø nå. Jeg bare, skal vi se. Du må stå nærmere. Ja, Lars, hva det du? Ja, men jeg får jo ikke... Hva skal vi gjøre her? Vil du lute husene, så finner jeg en blopp her. Du slo meg på puppen, Carl. Nei, Carl, sier jeg Lars. Nei, jeg har ikke slått meg på puppen. Var det... Vi trengte 10 blåbær. Den som er død her. Nick der? Ja. Det har vært en fight her, tror jeg. Oi. Allerede. Altså, Nick sa Espen, og så ble Nick ut av. Jeg bare drepte Lars. Er det Espen igjen? Nei, det er ikke meg. Espen, kan jeg snakke? Espen! Oi. Lars, hos punch til det. Ja, men... Det er ikke meg. Jeg bare drepte han, jeg visste ikke at jeg kan drepe han. Lars stod helt stille, og bare slo Lars. Og så var jeg litt i nærheten og ble truffet, og da kunne jeg tydeligvis ikke snakke på sånn 2 minutter, for jeg fikk helt sjokk av slaget. Ja. Skal vente, Jack thinks Espen is the killer. Ja. Var det ikke at han sa liksom kom hit, og så rett etter han var død, ikke sant? Nei, Lars sa det, og Espen bare slo på Lars. Ok, det misforstår jeg. Det var mye digg i huset her, altså. Å, se alle gode sakene, da. Men hvor var det øksen? Hei, Espen died. Ja. Jeg tror han døde av sult eller noe, altså. Lars bytte på like hans, Stina var morderen.
Skal vi se her. Men det er også noe av det som er greia da. Man vet jo ikke om det er morderen eller ikke han finner. Ja, eller akkurat derfor, på noe. Derfor så er det sånn der. Nå vet vi det kanskje. Ja, for han finnes det en stykke greier. Da jeg kom inn i huset, så var det Nick og Espen som var her da. Så jeg har fulgt opp på innføren min, så jeg går og venter på båten igjen. Ja. Er det noen som har blueberries? Jeg har blueberries. Hvor mange da, for vi kan lage muffins. Vent da, her var det canned vegetables og salt og greier. Det var kanskje jeg skal... Oi, salt trenger. Ja, det er fint, for da kan vi lage fisk. Ja. Da bare spiser jeg litt, og så får jeg plass til mer. For hvis vi har 10 blueberries, så har jeg alt jeg trenger for å lage muffins. Ta med grønnsaker. De grønne. Jeg sovna med muffins. Dere er noen som er sulte. Åh, det er... Jeg kan sove. Don, spis muffins! Takk, takk! Jeg må sove og fryse på muffins. Hvem flere trenger muffins? Jeg trenger muffins. Her skal du få muffins. Ah, deilig. Du har ikke tatt cyanid i den? Hæ? Du har ikke tatt cyanid i den? Hva da? Nei. Nei, den er trygge, de er trygge. Ja, fy søren, jeg kunne poisone alle muffinsene, liksom. Wow. Ja. Altså, hvis jeg er morderen, men hvis jeg hadde vært morderen, kunne jeg poisone liksom 10 av de muffinsene som jeg hadde nå. Hvis du hadde det du kunne gjort er at du kunne poisone en av crafting-ingrediensene, og da ville alle blitt poisone. Shit. Ah, det er next level strats. Clever, clever. Carl, kan du bare følge meg, Rich? Vent da. Jeg er ganske sikker på at Espen var morderen. Jeg går og legger meg nå. Ja. Da må vi teste mechanics. Yes. Hvis du er her nå. Ja. Nei, det ligger jo noen her. Nei, men vet du, da kan vi teste det på ham, skal vi se. Så kvelden? Nei. Oi, oi, oi. Strangled til death! Og Nick. Det var strangled. Og Nick døde av sult, eller noe? Nick var døde her. Jeg tror det var Nick som fy, kjøren, var det. Det er det verste jeg har sett. Han spilte The Long Game, tror jeg. Tror du det? Jeg tror han skulle til å kvele Jack, men så døde han sult. Eller et eller annet. Men så Rune var poisoned. Rune var strangled til death. Og Nick ble poisoned. Oi, oi, oi. Da er det noen som Nick driver og dreper på hardt... Ble Nick poisoned? Var det det som skjedde? Nick spilte The Long Game, og at han var modern. Ja, se på hva det skjer. Alright. Men da er det bare å overleve, da. Da er det bare å overleve. Yes, da er jeg våken, men jeg trenger vann, så... Jeg løper ut og henter vannflaske. Jeg har ikke lyst på noe vann fra deg. Jeg skal ha fresh fra... her sånn. Du kan få fra meg. I'm not killer. Jeg stoler ikke på noen av dere. Sorry. Patrick har jo vann og masse mat. Jeg kan drikke mitt eget vann, ja, greit. Da overlever jeg lenger. Er vi tomme for mat? Jeg tror det går bra, men... Sånn heter jeg. Så mye hyggeligere! Nei, du ble et poison da. Wow. Total victory! Hva er det, Frune? Hva er det? Hjelp meg med en kaffe. Bare sånn at vi har det klart. Ja, men skal vi stikke til en av de hyttene her, eller? Ja, det kan være. Er det noen som kommer ned til brygga, eller? Å, nei. Carl? Hva med Rune sa, å nei. Patrick, er du med... Carl har lyst til å stikke litt inn av hytta med meg. Ja. Jeg har lyst til å stikke til en hytte på flutforske. Ja, da gjør vi det. Ok, hvis jeg kommer alene tilbake, så vet dere at det er meg, men det er ikke meg. Ja, det er du! Eller hvert vårt hus, for eksempel. Er det noen som har lyst til å komme tilbake til huset? Jeg kan komme tilbake til huset! De kommer tilbake når vi har raidet. Skal du ikke på Espen og sin split person? Ja, ok, Espen, det var greit. Å, det var vann. Her har vi sjokolade og rødvin og greier, jo. Oi, shit. Jeg fant vann og kjeks. Hvilket hus gikk du inn i? Den som er til høyre, ned venstre, en gang vi kom inn her. Huset er der. Trenger vi noe? Skal jeg ta med mel og sånn, eller? Jeg har bakekukker. Jeg fant mel nå, faktisk. Jeg også fant mel. Ok, da tar jeg ikke med deg. Da tar jeg bare med sukker. Espen? Ja, jeg er nede her nå. Er du... Ja, nå skal jeg sove. Ja, det er greit. Yeah. Jeg sovner, ja, dere. Og hvis det skjer et eller annet... Greit. Jeg har baggen full av ingredienser nå. Jeg spiser en cookie, bare sånn. Vi må finne ut av hvor det er flere... Det skal jeg også gjøre. Jeg fant en cookie, jeg også. Yay. Mat her er det. Du må ha mye mat. Bokskal. Gjør du det? Nøkkel. Nøkkel? Den brukes til å låse og unlocke dører. Oi, oi, oi.
Nå trekker du ned morderen, for da... Det er to forskjellige nøkler, da. En er bedroom key, som er til soverommene, og så er det vanlig key, som er til hoveddørene. Men Kristian, så hvis folk går og legger seg for å sove, så kan man låse det inne, og så blir det dørlig og sult? Det kan man gjøre. Ellers så kan man jo også, hvis man skal sove, så kan man også låse døra fra innsiden, for da er mindre sjanse for at noen kommer og kveler deg. Ja, det er jo ikke så dumt. Ok, Espen? Ja, smart. Ja? Nå har jeg sovet. Hvor er du? Jeg er på rommet ved siden her, tror jeg. Jeg vet ikke helt. Se, hvor er du? Okay. I gangen opp. Hvem er det som vil, er det noen som har lyst på å lage muffins? Ja, jeg kan lage muffins, ja da. Det skal jo være super casual. Det er noe vann, tror jeg. Jeg kommer til å dø av sult, jeg kommer til å dø av sult. Ta en koke eller noe. Jeg har vann. Hvem var det som trengte vann? Var det Jack? Jeg er ferdig som har laget... Ok. Har du koka muffins nå, eller? Jeg tror jeg fikk til noe, vent da, skal vi se. Inventory. Ja, nei, masse muffins. Hva gjør jeg? Skal jeg bare droppe det? Jeg må ha mat nå med en gang. Ok, jeg er der. Redd meg også, jeg har veldig lite liv. Her er muffins. Bare kom meg. Jeg går og sover. Jeg går og sover. Ok. Takk. Thank you. Ok, jeg går og sover. Da går jeg og legger meg også. Pass på at ingen går og kveler alle. Her er alle fått muffins. Er det noen som har låst, da? Alle er låst. Vent da, jeg må ta ut noen logs her. Kan jeg få to muffins? Nei, folkens, det er noen som har låst alle dørene, så vi får ikke sovet. Å, men jeg har nøkkel. Kan noen komme og låse opp? Jeg dør altså. Ok, noen flere blir med opp for å låse opp, fordi... Shit, jeg kan ikke ta ut denne muffinsen. Da må vi passe på her. Jeg kan legge ut den til den, hvis du ikke får plukket den opp. Hvis du bare går ut og gjør det. Her er den til den. Nei, ikke flere. Hvem er det som har vært i andre etasje? Er det noen som har en vannflaske? Shit, jeg klarer ikke å ta opp muffinsen. Er det noen som blir med opp? Jeg har en vannflaske. Ja, men du var i det oppe, Patrick. Kom igjen da. Åh, Espen, da har jeg tatt. Får du ikke spist den? Nei, jeg får ikke spist den. Prøv å spise den koken her. Jeg har ikke mer. Jeg har ikke mer enn det. Ta noen låse opp. Ta en kjønse av at du er... Ok. Bra. Nam. Ok. Ok. Vannflaske, var det noen som hadde? Jeg har en vannflaske, ja. Kan vi dele på den? Eller hvordan funker det? Ja. Du kan ha meg, så kan jeg gi den tilbake. Jeg tror jeg kan fylle med det her i bøtta, eller? Det er ikke riktig nøkkel. Jeg tok et water. Så kan jeg bare droppe den ut sånn. Og så kan du sikkert drikke den. Hvem er det som skal se? Oi. Her er låst. Jeg har bedroom key. Thank you. No problems, skal vi se. Sånn. Vi har åpnet. Nice. Kan vi sove nå? Ja. Nå har jeg vært så gammel mot alle andre, så har jeg glemt å spise og sånn selv, men det finner jeg ut av. Jeg har glemt å spise. Espen, da kan du spise meg, for jeg holder på å dø av sult igjen. Rart å si. Ja, men han, du ga meg your last cookie, eller? Ja. Jeg tror jeg er poison. Hvorfor tror du det? Hvor er du? Fordi det kommer en sånn lyd. Ja, nå må jeg spise, jeg, ellers jeg dø. Ja, jeg... Nei, jeg skjønner. Det høres nær rett. Hvem er som er poison, da? Fikker også hilsa. Ja, antidote. Ok, hvor er du? Jeg legger den foran peisen. Å nei. Ok, dere, jeg tror ikke jeg blir morda, men jeg er veldig sulten, så... Det var gøy så lenge det var til dere. Det var på hengen over, da. Nei, så dere... Var det han som lagde muffins til alle andre, og så spilte vi en selv? Oi, nå døde jeg faktisk. Oi, det... Jeg spiste en cookie og en sjokolade fra skapet. Men du, det kan være sånn at Patrick gjorde det fordi... Patrick gjorde det i stedet, og sa Patrick for å fikk deg til å si det. Jeg går og legger meg nå, men du har helt rett, det er Patrick som er borte. Jeg stemte yes. Ok, men Patrick er du? Jeg sover nå, så pass på meg. Det høres som du har det her. Yes. Da fikk vi rett. Herregud. Har den en rifle, så kan jeg gå og drepe en ulv. Ja, bare en rifle. Trenger du den? Ja, jeg tar sjansen. Men han har kanskje ikke en kule. Jo, han har tre kuler. Ok, nice. Rune er død. Det har vi ikke gjort. Det har vi ikke gjort. Alle våpen, og det er alle våpen. Det er sikkert Carl. Det er Jack. Vi var jo her nede. Vi sto jo her nede foran peisen. Joachim bare slakta. Ja, der, jeg skal ikke gjøre noe mer. Sånn, jeg står rolig. Men jeg kommer til å dø, jeg sulter ihjel, så du overlever alene. Hvis ikke du har muffins... Nei, fanken for sent. Åh, jeg hadde ikke det.
Killeren hadde jo game! Died from a gunshot. Oh my god! Han skulle ta noen ulver. Hva skjer med at alle blir mordere? Oi, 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 oi. At du ikke var høyner. Jeg var helt sikker. Men Jack og Patrick og Joachim, jeg har tro på det konseptet her, ja, altså. Det er hyggelig å høre. Som er veldig, veldig sånn morsomt, som folk kan slå an. Så jeg gleder meg til å spille et ferdig spill med polish og inverted mouse og sånn. Men snakker dere om lanseringen i løpet av året, eller hva tenker dere om det? Ja, vi tenker early access i august. Ja, nettopp. Aha. Nei, dere får ha masse lykke til. Jeg gleder meg til å teste neste versjon av dette spillet. Følge utviklingen. Så takk for titen, folkens. Det var en artig opplevelse. Takk for nå. Det var kjempegøy. Takk for nå, ja. Ha det. Ha det bra. Ha det bra.